Godt folk, kjære venner. Det var Annbjørn Lien og Bjørn Ole Rasch vi hørte. De skal også avslutte dagens seanse. Og den som har lyst til å høre mer, så spiller de i bakgården i kveld klokka 18. Det er en stor glede og en stor ære at Arendalsuka for første gang kan presentere Gro på våre scener. Vi har helt siden vi startet Arendalsuka hatt et sterkt ønske om å ha Gro med oss. Det har ikke latt seg gjøre før i år, og vi er veldig takknemlige for at Gro vil komme og dele tanker med oss. Gro trenger jo ikke noe nærmere presentasjon. Hun har jo klart det fantastiske at vi alle er på fornavn. Det er Gro, og alle vet hvilken Gro vi snakker om. Og hun har også klart det fabelaktige at hun er hele nasjonens landsmoder. Og det er vel få politikere, om noen, som har satt tyngre spor etter seg, nasjonalt og internasjonalt, enn det Gro har. Vi er veldig glad og veldig stolt over at Gro vil komme og holde kåseri for oss her i dag. Og Gro har også i sin velvilje sagt seg villig til å ta spørsmål og synspunkt. Så etter Gro sitt foredrag eller kåseri, så vil det være mulig å stille spørsmål fra den mikrofonen som står like foran meg her. Da må man selv presentere seg og ha korte, konsise og kloke spørsmål. Med dette, en varm velkomst til Gro Harlem Brundtland. Vær så god. Tusen takk. Det var en flott forsamlingshall. Jeg har ikke vært her før, og jeg vet at dette er et av de flotteste, men en av mange eksempler på kulturhus rundt omkring i landet. Og det er jeg glad for å kunne da også få oppleve hva det har kanskje betydd rundt omkring i det ganske land. Så takk til Øystein Djupedal. Du skremte jo nesten de som skulle stille spørsmål. Men ikke la dere skremme, for den der mikrofonen, den går nok bra å stille seg opp foran. Ja, her i Arendal så blir det naturlig nok mest fokus på det forestående kommunevalget. Jeg ser det likevel ikke som min oppgave å begi meg inn i den debatten, viktig som den jo er i vårt levende folkestyre. Arrangørene ga meg derfor en uvant titel, kåseri. Dette for å understreke at jeg står fritt i hva jeg velger å ta opp her i dag. Så jeg holder meg til den internasjonale arena. Den hovedlinjen jeg har valgt å følge siden jeg forlot regjering og storting og deretter dro til Genève og WHO, Verdens helseorganisasjon, for 17 år siden. Derfor er også dagen i dag bare tredje gang jeg er på en norsk talerstol i 2015. Første gang var i januar, da jeg holdt innlegg på Agendas utenrikskonferanse om klima fra Lima til Paris. Og nå i august, for bare en uke siden, så var det på AUFs sommerleir på Utøya. Igjen var hovedfokus på internasjonal solidaritet og arbeidet for en mer rettferdig verden. Og her i dag så velger jeg også å starte med noen av mine egne erfaringer gjennom de siste 70 år. Hvor jeg vet fullt ut hva som har foregått. De 70 årene, de begynte med framfylkingen, AUF, Sosialistisk Gymnasiatslag, Sosialistisk Studentlag og Arbeiderpartiet Studentlag. Og det var slik jeg vokste opp og dannet mitt ståsted som sosialdemokrat med den basisen. I verdier om likhet, rettferdighet og solidaritet. Jeg ble tidlig bevisst at det foregikk en klar diskriminering av jenter og kvinner også i Norge. Vi gikk i adskilte klasser, ja. Men vi hadde ikke engang samme timeplan som gutta. De hadde sløyd, vi hadde skolekjøkken. La meg også dele med dere noe av det som opptok min tid gjennom årene som ung lege, og før jeg ble kalt til regjeringen av Trygve Bratteli. Da jeg som nyutdannet lege med ønske om å spesialisere meg i forebyggende helsearbeid, skulle velge hovedområdet på Harvard School of Public Health, som det heter,
så valgte jeg mor og barn og en hovedoppgave om brysternæring i et globalt perspektiv. Så jeg tok tidlig tak i likestilling og kvinneperspektivene. Så var det årene i Helsedirektoratet og i Oslo Helseråd, og som medlem av abortnemnda på Aker sykehus. Jeg engasjerte meg i og jobbet med ammehjelp, seksualundervisning, prevensjon, abortsak, skolehelsetjeneste. Fokus på jenter og kvinner, forebygging av uønskede svangerskap, sykdom eller død, knyttet til det å bære fram barn. I dag, 50 år senere, så er disse sakene helt sentrale i arbeidet for utvikling og menneskerettigheter i svært mange land. Det er dessverre fortsatt typisk at nettopp disse temaene enda en gang er blitt kjempet fram i strid i arbeidet med de nye bærekraftsmålene som FN skal vedta i september. Likevel er jeg glad for å kunne understreke at kvinners rolle og rettigheter har funnet en betydelig plass i utkastet til bærekraftsmål, og like viktig er det at ulikhet og stor forskjellsbehandling og forskjeller, altså ordet equality på engelsk, det beskrives nå som et alvorlig problem og noe som må overkommes og som finnes, må overkommes innad i land og mellom land. Og det er faktisk et gjennombrudd. Tidligere har man alltid i slike dokumenter endt opp med kompromisstekster der inequity, et langt mer uklart begrep, er blitt skrevet inn i stedet for ulikhet, i inequality. Ved hver eneste korsvei har kvinners rettigheter på alle livets områder vært harde å kjempe fram i internasjonale fora, der diskriminering og undertrykkende tradisjoner og holdninger fortsatt er der og forsvarer mannsbastioner og det jeg vil kalle ukultur. Jenters skjebne og framtid er fortsatt truet i mange land. De diskrimineres i familiene, de får mindre mat og mindre skolegang enn gutta. De bys fram som ofre i barneekteskap og mister sin rett til selvbestemmelse over sine liv. I det arbeidet jeg er del av, og som nå tar mesteparten av min tid, The Elders. Nå er jeg nestleder under Kofi Annan, men fra starten av i 2007, da vi ble kalt sammen av Nelson Mandela, så valgte vi som et av våre temaer innenfor rammen fred og menneskerettigheter, nettopp diskriminering av kvinner som et av de alvorligste spørsmålene internasjonalt. Det er en stor tragedie at verden ikke er kommet lenger i 2015. Så vi valgte i 2010, etter en omfattende diskusjon, å sette nytt fokus på nettopp barneekteskap. Det er et stort problem i svært mange land, som dessverre var et oversett tema i den internasjonale debatten, men som vi nå har bidratt til å få satt på dagsordenen. Og nå kan vi glede oss over at barneekteskap er med i de samlede bærekraftsmålene. Så hvis vi går litt mer tilbake til den nasjonale scenen hvor mitt liv gikk videre, så var det miljøspørsmålene som ble stående sentralt på min dagsorden fra 1974. Som miljøvernminister måtte jeg fronte saker på tvers av alle departementer og sektorer. At jeg allerede et halvt år senere ble nestleder i Arbeiderpartiet, det var en stor hjelp i de årene, og i den viktige kampen. Jeg husker godt for eksempel engasjementet for å få fram miljøets sentrale rolle i fattige utviklingsland. Sjefen i Norad, Arne Arnesen het han den gang, da var Norad en viktigere institusjon og hadde større ledelse i bistandsspørsmål enn man har nå. Nå er det mer Utenriksdepartementet som styrer dette.
Men han slet da med å få dette til. Han var helt oppgitt og sa, men Gro, vi skal jo satse på likestilling, helse og utdanning, ikke sant? Ja, sa jeg. Det skal vi. Men det viser bare hvor lang tid det har tatt, og hvor krevende det er å få alle disse viktige tingene best mulig integrert, og en del av det programmet og den planen vi lager for alle land, inkludert selvfølgelig alle utviklingsland. Vi kjenner oss igjen, alle som har hatt noe politisk arbeid eller tillitsverv, vet det. Sektorovergripende tenkning er krevende, selv om det er helt sentralt innenfor hele begrepet bærekraftig utvikling. Ut på 80-tallet kom henvendelsen fra FNs generalsekretær om å lede en internasjonal kommisjon med fokus på miljøproblemene. Dette var under Willoch-regjeringen. Vi var i opposisjon, og jeg var både partileder og parlamentarisk leder. Dette ble i overkant av hva jeg kunne tenke meg å makte. Men da generalsekretæren argumenterte sterkt, da jeg fortalte ham at dette kunne jeg vanskelig klare å gjøre, i tillegg til at jeg hadde 15 timers arbeidsdag uansett. Ja, så sa han, du er den eneste miljøvernministeren som er blitt statsminister. Da hadde jeg ikke noe argumenter å bruke. Jeg visste at det var riktig. Og jeg visste at du må ha helhetssynet og oversikten som enhver leder av en regjering er nødt til å ha, for å se sammenhengene fullt ut mellom miljø og utvikling. Så jeg endte opp da med å påta meg det. Men kjeft fikk jeg i årene som fulgte. En gang så sa Rolf Presthus, hun leder landet fra en telefonkiosk. Så jeg ble forfulgt for det også. Men jeg sa til FN at hvis jeg skal lede denne kommisjonen, så må den dreie seg om, ikke om miljø alene, men om miljø og utvikling. Ellers kan vi ikke ta vare på miljøet hvis vi ikke får dette til. Og slik ble det, og Verdenskommisjonen ble skapt i 1984. Jeg satte også som betingelse at mer enn halvparten av medlemmene som jeg kunne velge, at de måtte være fra utviklingsland. Og det den gangen, i dag høres det helt naturlig ut, men den gangen var det helt uvanlig. Våre analyser klarla den farlige utviklingen jorda var inne i, med truede arter og negative trender på så mange områder. Blant annet gjaldt det de kommende alvorlige klimaproblemene. Vi kom med et alvorlig budskap om behovet for grunnleggende endringer i hele vår utviklingsmodell. Vi gikk også inn for likestilling og menneskerettigheter, også retten til familieplanlegging, som en del av grunnlaget for den brede omleggingen og de reformene som vi ga navnet bærekraftig utvikling. Rapporten fikk et sterkt internasjonalt gjennomslag og la opp til den første Rio-konferansen i 92. Det gikk 25 år fra vår innstilling i 1987 til Rio plus 20 i 2012. Da verdenssamfunnet endelig samlet seg om og ville utarbeide globale bærekraftsmål. Mål som nå skal gjelde for alle land, også for den rike delen av verden. Mye hadde likevel skjedd på alle disse årene. Vi hadde fått klimakonvensjonen allerede i 1992 i Rio, Kyoto-avtalen i 1997. Det ble lagt merke til da vi i Norge innførte CO2-avgifter på sokkelen i 1990-91. Journalister verden over har stadig spurt meg gjennom årene, er du ikke pessimistisk og oppgitt over at verden enda ikke har fulgt opp de viktige og avgjørende konklusjonene som ble fremmet i vår felles fremtid? Jo, jeg mener absolutt vi kunne og burde ha gjort langt bedre. Ja, at verden har gått så altfor langsomt fremover. Men jeg glemmer aldri å tilføye og understreke at mye også har skjedd i mange land. Det gjelder og ikke miste mot å gi opp. I dag ser vi at det går mot en historisk avtale, en internasjonal global avtale i Paris.
Vi jubler over Obamas tale for kort tid siden, med kraftfulle tiltak, varslet i et av verdens to største utslippsland. Og vi vet at også Kina har forpliktet seg i en avtale med USA. Så ser vi det hele i en mer historisk sammenheng. Så kan vi kanskje snu det litt rundt og si, det er kanskje ikke så dårlig likevel, hvis vi i 2015, mindre enn 30 år etter vår felles fremtid ble framlagt, og budskapet om de store endringer vi måtte sette i verk for å redde vår klode og trygge menneskehetens fremtid. Nå, at verden faktisk nå ser ut til å være i stand til å vedta både de globale bærekraftsmålene og en global klimaavtale. Så kjære forsamling, det var store endringer i verden. Før og etter Rio 1992. Vi hadde opplevd årene med frigjøring i Østeuropa. Den kalde krigen var over. Mulighetene syntes å være uten grenser. Men senere på 90-tallet fikk vi nye kriser. Som for eksempel finanskrisen i Asia. Alt var slett ikke så enkelt som vi trodde. Så kom 11. september. Og mange vanskelige år. Med krig, konflikt, flyktningestrømmer og humanitære katastrofer. I tiden i Verdens helseorganisasjon fra 1998 til 2003 fikk jeg for min del muligheten av å satse på global helse. Med vekt på bekjempelsen av AIDS, malaria og tuberkulose, og samtidig ta opp kampen mot tobaksepidemien, tobaksindustrien, som rammet stadig flere, også fattige land. Nye institusjoner og samarbeidspartnere ble mobilisert, også for barnevaksine. Derfor kjenner alle Bill Gates navn her i Norge. Arbeidet for global helse, ikke minst rettet inn mot barn og kvinner, har stått sentralt i mitt arbeid for å fremme internasjonal solidaritet og gi alle mennesker del i den kunnskapen våre land allerede har tatt i bruk for å redde liv, nemlig også blant annet gjennom vaksine. Vi må ta et slikt ansvar for å dele vår kunnskap med andre. I ettertid kan vi se på 90-tallet som både mulighetenes og oppbruddets tiår. Verden var i forandring, med sterke positive så vel som negative utslag, som vi ikke hadde sett komme bare kort tid i forveien. Men vi må også si at årene etter tusenårsskiftet har vært preget av rykk og napp. Framgang, men også tilbakegang. Og mange har underveis gitt uttrykk for tvil om klima rett og slett er en for stor utfordring. Men det er jo en umulig tanke. Vi har ikke noe alternativ til å arbeide oss fram til en global løsning på det som truer oss alle. Forhandlingene skjer jo innenfor FNs ramme, hvor alle land har rett til å være med. Og sånn må det være. Men når alle må være enige, så er det dessverre ofte slik at de som vil minst, bestemmer mest. Er det så utsikter til å komme frem til en bindende og effektiv avtale i Paris på tampen av året? Ja, det mangler fortsatt ikke på pessimistiske stemmer der ute. Men jeg vil gjerne understreke at verden står langt bedre rustet, og det er større grunn til håp enn på veldig lang tid. Kofi Annan, som nå er leder av The Elders, etter Desmond Tutu skrev dette i sitt julebrev i desember. Alt for ofte vil ledere være opptatt av de saker som er nærmest, mens de mest alvorlige problemene ofte er mer fjerne, både i avstand og tid. Hvis vi ikke klarer å takle klimaendringene, vil de verste effektene bli påført fremtidige generasjoner og fattige land langt fra de globale maktsentra. Dette er dessverre en observasjon som Kofi Annan har basert på smertelig erfaring i verdenssamfunnets sentrum. Klimapolitikk blir av mange oppfattet som et onde eller en byrde. På kort sikt. Den er ikke en typisk stemmesanker i land der det stemmes. Men husk, heller ikke noen vinnersak i land der det fortsatt ikke stemmes,
slik vi tar som en selvfølge. Så det illustrerer også alvoret. Hva er så klimapolitikk? Jo, det er selve rammeverket for all politikk i dag. Og målet er at utslippene av alle farlige klimagasser skal ned. Klimapolitikk er bærekraftig utvikling satt ut i praksis. Vi leter stadig etter tiltak som er mulige og effektive. Kanskje er den sterkeste driveren innen klima den teknologiske utviklingen og troen på den. Heldigvis er det i stadig større grad blitt mulig å imøtekomme menneskenes behov uten å varme opp kloden og true livet på jorden som vi kjenner det. Endelig er også energispørsmålene blitt plassert inn helt sentralt. Både letingen etter bærekraftige alternativer og erkjennelsen av at retten til ren energi er noe som må gjelde alle. Så hvorfor er det da grunn til å stå her i dag og gi uttrykk for en optimisme som i tidligere år måtte bygges på et tynt grunnlag? Ja, for det første, USA og Kina er blitt enige om en avtale om at de begge skal redusere sine utslipp. Dette er noe helt nytt. Selv om Kyoto-protokollen og klimakonvensjonen ga oss et felles rammeverk, så skapte de også et skisma som har preget forhandlingene siden, helt fram til nå. Og det skillet går mellom de opprinnelige industrialiserte land, typisk OECD+, altså pluss tidligere Sovjetunionen, også OECD. Og på den andre siden alle andre land. Skisma har gått ut på at de mange flertallet har definert reduksjoner i klimautslipp som vårt ansvar, og ikke deres. Bare de rike lands ansvar. Kina og de store folkerike landene i Asia særlig har insistert på å bli betraktet som utviklingsland i klimasammenheng. De har også hatt følge av store og fremvoksende økonomier på andre kontinenter. Mange store og folkerike u-land med sterk vekst i økonomien har så valgt å skyve Kina foran seg. Men denne posisjonen blir jo nå undergravet. Når Kina påtar seg både å legge en plan og følge en plan for å snu utslippsvekst til reduksjoner, så er det ikke lett for andre land lenger å hevde at dette er ikke deres ansvar. Så kan man med rette hevde at de planer som er framlagt i avtalen mellom USA og Kina ikke er nok til at vi vil nå togradersmålet. Og det er riktig. Men det er tross alt den første avtalen mellom USA og Kina, de to største økonomiene i vår verden, som er opphav til omtrent 45% av de globale utslippene. Så vi kan si at USA og Kina har det i sin makt å ødelegge det globale klima, men de har det også i sin makt å velge å bevare det. For det andre, EU har vedtatt sin klimapolitikk fram til 2030. Presset på alle andre til også å bidra ville ha blitt svekket hvis EU hadde senket sine ambisjoner. De økonomiske vanskelighetene i Europa og den bekymringsfulle arbeidsledigheten kunne jo ha svekket europeiske lederes politiske handlingsrom nettopp i klimasaken. Så EUs fortsatte og høye ambisjoner sammen med de nye toner fra USA og Kina er nå med på å opprettholde sterkt press på de mange andre voksende økonomiene. EUs politikk er langt på vei en funksjon av at store og viktige land satser så sterkt på overgangen til fornybar energi. I Tyskland alene er det nå installert om lag 35 gigawatt med vindkraft. Det gir om lag 10% av det store landets strømbehov. Det er klart at med en slik utvikling og med en enorm utbygging i Kina, som nå er installert om lag 100 gigawatt, så vil teknologien bli billigere og mer konkurransedyktig. Så er det også slik at vi har et regionalt system for karbonprising. Det europeiske kvotesystemet var og er et pionerarbeid. Problemet er
alt for høyt antall med utslippskvoter. Dermed blir kvoteprisen alt for lav, og effekten av systemet blir mye svakere enn det burde være. Så hvis de europeiske kvotene blir for billige, så svekker det kraften i våre europeiske forventninger om at andre land og regioner innfører effektive kvotesystemer også. Så her må vi stille krav, sterkere krav til EU. Det må koste å slippe ut klimagasser. Det koster i dag, men det koster alt for lite. Og derfor må EU være en drivkraft og opprettholde en slik rolle. For det tredje, tilsagnene om innbetalinger til det som heter det grønne klimafondet har økt kraftig. De samlede nasjonale bidrag til det grønne klimafondet har nådd det foreløpige målet på 10 milliarder US-dollar. Det norske bidraget til dette er betydelig, 1,6 milliarder kroner i perioden 2015-2018. Og det er bra. Særlig gledelig er det at land bidrar til dette fondet som tidligere ikke har gjort det. Igjen har vi dette skismaet. Det er de i rike og ikke vi andre. Nå ser land som har vært eller presentert seg som utviklingsland, vi ser at de landene nå også står som bidragsytere. Mexico, Panama, Indonesia, ja selv Mongolia har bidratt til fondet. Og det øker selvsagt trykket på andre utviklings- og mellominntektsland. Det gjør igjen at skillet mellom rike land og resten av verden ikke kan bli opprettholdt som før. Og det virker sammen med Kinas nye politikk. Det gjør fondet til mye mer av et felles internasjonalt ansvar og anliggende. Når alt dette er sagt om det globale, og det er helt sentralt, så må jeg understreke at hovedansvaret for klimaproblemet fortsatt hviler på Vesten og de store økonomiene. Det må vi legge til grunn også fremover mot Paris. Men jeg tror at stadig flere nå ser at det ikke vil nytte om vi ikke kommer oss ut av skyttegravene og deltar etter beste evne i den internasjonale byrdefordeling som vi alle er avhengige av kan lykkes. Nei, jeg holdt altså et foredrag om fra Lima til Paris. Lima, som er en tidligere forhandlingsrunde, markerte et viktig skritt framover. Kravene til medlemslandene er blitt strengere ved at alle nå må synliggjøre sine egne forpliktelser. Koblingen mellom det nasjonale og det internasjonale er blitt langt sterkere. Så langt har Norge og Norges engasjement i klimaforhandlingene vært i samsvar med det norske målet om 30% reduksjon av utslippene innen 2020, sammenlignet med 1990-nivå. Viktige skritt er også blitt tatt på andre områder som har klare koblinger til klimaforhandlingene. Jeg har nevnt det grønne klimafondet, der Norge bidrar sterkt. Man har også kommet langt og blitt enige om hvordan tiltakene som må gjennomføres for å nå klimamålene skal finansieres. Men det er fortsatt et stort gap mellom utviklingslandenes forventninger om bidrag fra vestlige industriland og det som så langt ligger på bordet. Og grønne sertifikater, det er viktig, men det er ikke løsningen alene. Det er et viktig virkemiddel i tillegg til andre finansieringsformer. Og de erfaringer vi har til nå viser at begrensede offentlige innsatser kan brukes til å utløse betydelige strømmer også av privat kapital. Og det trenger vi. Hvor mye privat kapital som skal være en del av løsningen er fortsatt uavklart, og her er fortsatt synene delte. Det strides om dette, også etter møtet i Addis Ababa i sommer. Jeg tror likevel det vil bli vanskelig å komme i mål hvis ikke private finansieringskilder også blir en del av forhandlingsresultatet til høsten. For det er ikke tvil om at investeringer i morgendagens energiløsning, energiforsyning og morgendagens produksjonsprosesser i all hovedsak vil komme fra private midler. Energi står sentralt i all utvikling. Og bærekraftig utvikling er ikke mulig uten bærekraftige energiløsninger.
Staten og andre myndigheter må gi rammebetingelsene. Og disse må virke som inspirasjon til investeringer som påskynder de nødvendige teknologiske endringene. Nå, et annet uavklart spørsmål er hvor mye olje, gass og kull som kan forbrennes innenfor rammen av 2-gradersmålet. En studie i magasinet Nature tidligere i år tar for seg dette. Den konkluderer med at 2/3 av fossile brennstoffreserver må forbli liggende i jorda hvis global oppvarming skal begrenses til 2 grader. Nå har forskerne ikke bare sett på hvor store mengder forskjellige typer fossilt brensel som kan utvinnes i et scenario hvor 2-gradersmålet faktisk møtes, men også i hvilke geografiske områder det da vil lønne seg mest å utvinne dem fra. Den kraftige oljeprisreduksjonen vi har sett siden i fjor sommer vil selvsagt også ha sin innvirkning på hele dette bildet. Spørsmålet er hvor lenge det lave prisnivået vil vare. Fremtidens oljepris er den store ukjente faktoren. Men vi kan heller ikke regne med at dagens lave priser vil holde seg i årevis framover. Uansett er det helt sentralt at forskning, utvikling og utbygging av fornybar energi fortsetter sin sterke framgang, og at politikk og insentiver rettes inn mot å støtte en slik utvikling globalt. I et scenario der fornybar energi risikerer å få svekket sin relative konkurransekraft, fordi når oljen blir billigere, så blir lysten til å investere i fornybar energi redusert. Og det tåler vi ikke. Selv om vi i den norske debatten er bekymret for prisutviklingen og hvordan det påvirker norsk økonomi, så har prisnedgangen en del positive sider, særlig for oljeavhengige økonomier, som nå betaler mindre for sin import. Og jeg mener at, og det er mange land, som subsidierer olje og bensin, de har nå en gyllen mulighet til å slutte med det. Til å avvikle subsidiene sine rett og slett. Frigjøre midlene til mye viktigere og mer samfunnsnyttige formål. Slike subsidier er jo paradoksale. En form for negativ karbonprising som ikke hører noe sted hjemme i dag. Verden får neppe en bedre sjanse enn denne tiden hvor oljeprisene er blitt så lave til å bli kvitt disse subsidiene. Så hvor er Norge i hele denne sammenhengen? Ja, vi er langt fremme i klimaarbeidet. La det ikke være noen tvil om det. Våre utslipp er faktisk relativt lave. Vi har et erklært mål om å være karbonnøytrale innen 2050, og vi har for lang tid siden innført innenlandske avgifter på utslipp. Vi har verdens høyeste oljeskatt, og vannkraften er den viktigste energikilden hos oss. I tillegg har vi flest elbiler i verden, målt i forhold til innbyggertall. Det satses på kollektivtilbudet, og vi bidrar til å redusere avskogingen internasjonalt gjennom skogfondet. Internasjonalt har Norge lenge spilt en aktiv rolle, vært en pådriver for å fremme klimaavtaler i regi av de multilaterale organisasjonene. Små og mellomstore land har en felles interesse i å løse globale utfordringer innenfor en slik multinasjonal ramme. Norge samarbeider tett med ulike koalisjoner innenfor forhandlingene, som er utenfor det formelle, men som er viktig, og har vært spesielt involvert i å bygge tillit mellom landene og bidra til å flytte forhandlingene fremover. Ja, men hvordan står det nå til? I klimapanelets 5. rapport anslår de at for at utviklingen skal være i takt med 2-gradersmålet, må toppen av de globale klimagassutslippene være nådd allerede innen 2020. Det må snu før det. Og så må utslippene reduseres med hele 40-70% i perioden etter 2050, sammenlignet med 2010-nivå.
Dette er kompliserte regnestykker. Men fra da, altså fra midten av århundre, så må utslippene være negative. Jeg nevnte Lima-møte, Durban-møte i 2011 allerede. Det var bare litt over et år etter det vanskelige København-møtet. Det ble på mange måter et vendepunkt i klimaforhandlingene. Det var da det også ble utarbeidet en arbeidsplan for å forbedre klimatiltakene i perioden før 2020. For den nye globale avtalen, den gjelder ikke før 2020. Og vi er bare i 15, det er 5 år. De kan vi ikke miste. De er utrolig viktige år. Og da skulle den arbeidsplanen inneholde en rekke tiltak som bidrar til å redusere gapet mellom ambisjonene og realitetene i denne viktige perioden før 2020. Og det gjaldt da å presse så mye som mulig på for å iverksette tiltak allerede nå, som har en positiv effekt for klima. Selve vendepunktet i Durban kom da partene anerkjente, og nå siterer jeg hvilken tekst de vedtok, at klimaendringene representerer en presserende og potensielt irreversibel trussel mot alle samfunn, og at dette krever handling fra alle parter. Altså, den setningen viste at vi hadde brutt igjennom denne todelingen av verden i rike og alle andre land. Og det var helt nødvendig at det skjedde i Durban. Så nå er alles øyne rettet mot Paris. Alle land skal rapportere. Alle land kommer til å bli telt med. Alle land kommer til å bli vurdert. Og det er noe nytt, for slik har vi ikke hatt det foran noen tidligere klimaforhandlinger. For det første må avtalen slå fast at formålet er å innfri 2-gradersmålet. Det viktigste resultatet vi fikk i København. Det er et felles mål som har stått sterkt verden over siden København. Så København var ikke totalt mislykket, selv om det var vanskelig. For å sikre dette 2-gradersmålet, så må avtalens hovedformål være å sette kursen for global dekarbonisering, og det i et tidsperspektiv som går langt forbi 2020 eller 2030. Man må altså ta beslutninger som gjelder en lengre fremtid enn bare frem til 2030. Det er også viktig at avtalen bidrar til å fremme et bredere partnerskap med privat sektor. Et opplegg for finansiering som kan samle bred støtte er også helt avgjørende. Og da blir det kombinasjonen av statlige og private bidrag som gjør om man kan lykkes. Fra vi fikk det skjellsettende vedtaket i Rio i 1992, som ga oss FNs klimakonvensjon, har vi opplevd både framgang og skuffelser. Skuffelsene, som dere har sett, har kommet sterkt til uttrykk etter hvert eneste partsmøte under klimakonvensjonen. Som i mange andre internasjonale prosesser, så har det likevel vært noen framskritt som jeg nå også har vært inne og snakket om. Men man må være villig til å se dem. Derfor har jeg i dag valgt å trekke fram det jeg mener er noen positive tegn i hele denne prosessen, noen positive tegn i tiden. Livet har lært meg at hvis man gir opp på forhånd, ja, da har man også på forhånd tapt. Mange av dere kjenner det kinesiske ordtaket om at det er bedre å tenne et lys enn å forbanne mørket. Takk for oppmerksomheten. Ja, kjære Gro, tusen takk for et fabelaktig kåseri og en fabelaktig analyse. Det var ikke meningen å skremme salen i stad, så jeg håper veldig at noen kan komme frem. Mikrofonen står her, og Gro er åpent for å ta både synspunkt og spørsmål som måtte ønske seg. Jeg håper at noen kan komme frem. Men jeg kan tillate meg å starte selv for å få ting i gang.
Og jeg synes jo det fantastisk at du vektlegger de positive ting som ligger I utviklingen. Det veldig lett å se verden som veldig svart, at ting går tilbake. Og det mange trekk I tiden som gjør at man kan være pessimist. Men oppfatter jeg det du nå sier, at du tror at når man nå møtes I Paris, at de faktisk vil klare å gå disse få skrittene fremover for å få en avtale som også binder de land som så langt har vært mest negativ og mest, skal vi si, lite villig til å ta disse nasjonale grep som også nødvendige. Ja, det slik at fordi man brøt gjennom dette skisma endelig I Durban, så har landene måttet innstille seg på at selv om vi selvfølgelig skal bidra på forskjellig vis utifra vår egen utvikling og våre egne muligheter, så skal vi alle være en del av løsningen. Og det frigjorde mange krefter også I mange land. Takk for et veldig godt kåseri. Mitt navn Stian Seland. Jeg leder I landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner. Norges barne- og ungdomsorganisasjoner. Ja. Verden I dag har jo aldri vært yngre. Vi har 1,8 milliarder ungdom I verden. Og mødredødeligheten jo et av de bærekraftsmålene vi ikke når. Og vår vurdering av det jo at man I veldig mange prosjekter ikke ser på unge mødre som aktører, men bare som en målgruppe, og det gir mindre treffsikre utviklingstiltak. Så spørsmålet vårt til deg altså som lege, som global leder, hva kan vi gjøre for å myndiggjøre ungdom I utviklingspolitikken og I utviklingsprosjekter? Ja, det gjelder generelt, synes jeg, at vi alle, I hvert fall når vi begynner å komme til sjelsår og alder, og det betyr jo når man over 15, etter min mening, så har man et ansvar for å bidra. Et ansvar for å se seg omkring og tenke på noe utenfor en selv og ens nærmeste familie. Og derfor, det et ansvar for oss alle å mene noe, ta stilling, og så se hva kan jeg bidra med. Og det betyr at alle som voksne nok til å skjønne og til å lære nok om vår verden, de må også melde seg på og ta engasjementet på alvor. Og nå har man sosiale medier. Dere har kontakter som utnytter den nye teknologien I en sånn organisasjon som du da leder eller med I. Og det betyr at stemmene der ute, de blir registrert. Man kan nå fram. Altså I FN-bygningen nå, så har det jo vært et stort, altså du kan se det da på veggene der, et stort prosjekt. Hvor det en global samtale som foregår om hva det man ønsker for sin fremtid. Og der det særlig unge mennesker og unge stemmer som har vært hørt. Og det klart at mødre ikke utelukket fra min alminnelige analyse av at vi alle har et ansvar. Vi ikke bare mottakere av andres hjelp. Vi må selv reise oss og se hva kan vi gjøre I vårt eget nærmiljø. Eller hva kan vi bidra med? Til å forbedre den verden vi lever I. Men jeg tror ikke det riktig å si at bærekraftsmålene eller FNs holdninger at kvinner bare skal være mottagere. Kvinner deltagere, og ungdom deltagere I den samtalen som foregår verden over hver eneste dag. Så bare stå på. Vi ser veldig gjerne at flere benytter seg av talestolen. Vær så god. Kjære Gro, tenk å få lov å si kjære Gro til deg. Det jo en ære. Jeg heter Elisabeth Årsæter. Jeg representerer bare meg selv. Og nå kjenner jeg at jeg litt nervøs. Jeg en av de som var ung voksen da du var statsminister, og jeg var så heldig at jeg kunne ha deg som forbilde. Jeg lurer på om du kan si litt mer om din statsministertid. Du sa en gang at hvis du skulle angre på noe, så var det kanskje at du var litt hard I klypa mot samene under Alta-aksjonen. Hvis du skulle hente fram noe som du mest stolt av I din statsministertid, kan du si noe om det nå? Og kan du gi meg et råd om hva jeg skal si til mine unge døtre, som de kan ta med seg fra Gro I sin unge liv?
Ja, hva er det jeg er mest stolt av? Det er veldig vanskelig, fordi at hver dag så prøvde jeg å gjøre mitt beste ofte med en rekke ulike saker for å drive ting framover. Men det var alltid slik at det var ikke jeg alene, det var andre rundt meg og andre i det hele politiske systemet som måtte være med og medvirke for at vi skulle lykkes. Og da kan du si at den rapporten som ble skrevet og lagt fram i 87, av alle ting vi gjorde, jeg var med å gjøre, så har den kanskje hatt aller størst innflytelse globalt av alt jeg har vært med å gjøre. Og det kan vi kanskje registrere når dette året da vedtar globale bærekraftsmål, Sustainable Development Goals, som var det som var hovedbudskapet i den rapporten. Men det blir mer en analyse av summen av hva man har medvirket til. Men jeg var jo veldig glad da min regjering i 1986 sto fram i en økonomisk krise og hadde 40% kvinner med for første gang i verdenshistorien. Og da var det jo en eldre japansk gentleman som laget et svært monument borte i Japan, hvor alle navnene på disse åtte kvinnene som var mine statsråder, var skrevet inn i stein. Og det var fordi at, og vi fikk melding fra UD, jeg husker Knut Frydenlund sa, det har ikke vært så mange referanser til Norge i internasjonale medier noen gang siden krigen brøt ut i 1940. Så det illustrerer at en hendelse i Norge, hvor det kom det som ble kalt kvinneregjeringen, den sendte bølger over hele verden, og det betydde nok at det var jenter mange andre steder som også begynte å tenke, ja, men da er vi like bra som menn, vi kan også være med og lede land. Så, ja, det er noen av de kommentarene jeg kan gi. Jeg heter Hege Gjessing og er president i Legeforeningen, og jeg vil også gjerne takke deg for et fantastisk foredrag. Det er stor inspirasjon å høre på deg alltid. Spørsmålet mitt gjelder global helse, utviklingen av ikke-smittsomme sykdommer, fedmeepidemien i rike land og i fattige land, og hvordan du tenker, du har jo stor erfaring med de spørsmålene, hvordan kan vi få jobbe for å få snudd den utviklingen vi ser? Ja, dette temaet om de ikke-smittsomme sykdommene og det som vi kalte de kroniske sykdommene, hjertesykdommene, konsekvensen av tobakk og blodtrykk, alt det som er knyttet til ikke-smittsomme sykdommer som brer om seg, det tok vi fatt i WHO rundt 2000 og begynte å jobbe med både med å se på det medisinske, altså regelverket og protokollene, som det heter, som vi anbefalte i WHO når det gjaldt ernæring. Disse tingene har med livsstil, stillesitting, mindre aktivitet, en ernæringssituasjon som går i gal retning, med alt for mye sukker, alt for mange kalorier, for lite bevegelse, etc. Og det var den ene, det grepet, at vi måtte se på selve våre anbefalinger når det gjaldt dette. Det andre var å samarbeide med næringsmiddelindustrien. Og da var det jo mange i mitt system, og andre, altså i frivillige organisasjoner og andre, oi, det er farlig. Vi kan ikke samarbeide med industrien, og så pekte de på tobaksindustrien. Og de samarbeidet vi ikke med. Det var helt riktig, fordi der var det ingenting å samarbeide om. Der var selve produktet det vi skulle ha vekk. Men enhver bedrift som produserer noe som folk kjøper, som matvare eller som drikke, den bedriften angår oss alle. Fordi den leverer produkter i markedet, og hvordan de er, og hvordan de forbedres, det er vesentlig for oss alle.
Så jeg synes det var helt idiotisk med alle disse som prøvde seg med noen prinsipper om man kan ikke samarbeide med industrien. Tenk over hvordan verden er. Og tenk over hvordan det også i Norge, som har en så sterk statlig offentlig sektor. De fleste jobber jo i privat sektor. Vi har en privat sektor som påvirker våre liv. Enten det gjelder å produsere medisiner, eller mat, eller en masse andre ting. Du må samarbeide med dem som gjør, som er bak produksjonen og salg av varer. Ok, det har gått tregt. Altså, det har gått for tregt. Og det betyr at du må ha trussel bak de frivillige ønskemål om samarbeid fra industriens side. Jeg så Jonas Gahr Støre da han var helseminister, tok også tak i hele dette problemet. Han kom jo fra arbeidet også i WHO, og startet selvfølgelig med å samarbeide med næringsmiddelindustrien. Men fra starten av sa at her, hvis ikke man får til frivillige avtaler som er holdbare og som gjør at man endrer sammensetningen av produktene, så det blir mindre salt, mindre sukker. Og for øvrig, dette er et arbeid som også den nåværende regjeringen fortsetter under helseminister Høie. Men det må gjøres ting. Og man må gå konkret til verks. Det nytter ikke bare å holde taler om at vi må motvirke fedme og blodtrykk, hjerteinfarkt. Og det, altså, det må gjøres noe med hva som er våre daglige hverdagsvaner. Ikke bare i vårt land selvfølgelig, men over hele verden sånn. Dette er et svært tema, og det er veldig viktig. Så jeg takker for spørsmålet og håper at Legeforeningen selvfølgelig vil bygge opp om at det er nødvendig også å bruke regler, lovverk, ja, også insentiver i form av at du kan bruke høyere priser eller avgifter på ting som er skadelige. Og så må selvfølgelig folk alltid kunne forstå hva som er i et produkt. Så det skjer jo mange ting på dette området, men mye av det går selvfølgelig tregt. For det er forferdelig mange sterke krefter ute der som prøver å hindre at noe skjer. Men det er Rune Sævre fra Arendal SV. Jeg vil gjerne gi noen positive bemerkninger til deg som mor av begrepet bærekraft. Bærekraft har et økonomisk innhold, det har et økologisk innhold og det har et sosialt innhold. Det er en veldig viktig, den treenigheten der, sånn, også med biologi- og økologi-innholdet i det. Så jeg vil gjerne ha noen kommentarer fra deg hvordan bruken av begrepet bærekraft og innholdet i bærekraft, hvordan det har utviklet seg. Ja, det begrepet det omfatter jo så mye. Og det gjør at det er lett for ulike aktører å forsøke å tilrane seg det og late som om dette er noe vi følger opp. Det er mange store bedrifter internasjonalt. Globalt sett så er det mange som har prøvd å si vi forfølger sustainable development og sustainability og så videre. Fordi de setter det inn i tekstene på reklamen for sitt firma. Men så er det noen firmaer som tar dette alvorlig. Og som virkelig går innad og sjekker sine egne produksjonsprosesser, salgsprosesser, mottakere og så videre. Og fordi det er lett å velge et firma som jeg vet, fordi Pullman er sjef der, Unilever, de har gjort mye i det. Det sier ikke at de har gjort alt som kan gjøre, men det er mange eksempler der ute på bedrifter og virksomheter som tar det på alvor og som ser miljø- og forurensningssiden av deres egne virksomheter som en del av sitt ansvar. Så, og det er jo det som må til, enten det er statlige, kommunale, andre folkevalgte nivåer, eller bedrifter.
For vi må alle ta ansvar for bærekraftsmål og for en bærekraftig utvikling. Det lar seg ikke gjøre alene å regulere seg gjennom, for du får ikke alle land til å vedta de samme lovene og til å gjøre akkurat de samme reglene. Og derfor må altså bransjer og industrier være med å utforme løsninger som hjelper oss å komme i riktig retning. Takk skal du ha. Hei, Gro. Det en ære å få stå her og høre på deg, og et flott, flott, flott kosseri har du holdt. En bestemor til en annen bestemor. Jeg heter Birgit Pfaff. Jeg kommer fra Nordkapp kommune, men har bodd der nede i 36 år. Har alltid vært utarbeidende og vært arbeidskvinne, og vært med i masse foreninger. Og Saniteten Røde Kors opp igjennom. Og det som mitt hovedspørsmål til deg, det hva skal man gjøre med likestillingen med, nå tenker jeg på barnebarna mine, for nå er jeg litt pensjonist. Hva skal vi gjøre for at de kvinnelige som kommer etter oss skal få den samme lønna for jobben de gjør som mennene gjør? Det er et spørsmål til deg. Og fra bestemødre til bestemødre, alle sammen her, hvordan skal det gå med våre kvinnelige barnebarn med lønn, utdannelse? Altså, det er jo ganske utrolig at vi fortsatt har et målbart og betydelig lønnsgap mellom kvinner og menn når du studerer dette, også i vårt land. I prinsippet er jo dette ikke tillatt etter likestillingsloven. Altså det er, vi har lover og regelverk som sikter mot at dette ikke skal være tilfelle. Men det har gått med museskritt framover i de 35-40 årene siden likestillingsloven, og hele bevisstgjøringen rundt dette som en av mange diskriminerende forhold har løpt disse årene. I går så var jeg sammen med Geir Kristiansen, LO-lederen, og snakket om likestilling. Og en av de tingene, altså hun var veldig opptatt av retten til heltid. For dette har jo også med lønnsnivå å gjøre. For hvis du blir, og det er veldig store deler av norsk samfunnsliv, har en situasjon hvor arbeidsdyktige mennesker, og spesielt kvinner, blir tilbudt deltidsarbeid. Og retten til heltid er altså ikke helt gjennomført i praksis. Så dette er et problem, for så lenge vi har det sånn, så er det veldig vanskelig å tenke seg at vi kan få et likt lønnsnivå mellom kvinner og menn fullt ut. Men, så det er det ene tema, men det som det er i hvert fall helt sikkert at det arbeidet som gjøres gjennom forhandlingsarbeidet i regi av fagbevegelsen, og da er det er ikke bare LO, men det er de andre store organisasjonene også, som setter på dagsorden likelønnstema. Så vi må i hvert fall backe opp om det, og se betydningen av at de museskrittene kan begynne å gå litt raskere enn de har gjort hittil. For det må være et håp om at våre barnebarn, ja forresten, jeg har et barnebarn som bare er 12 år, og det er jo ikke mer enn 10 år til hun kan være ute i arbeidslivet. Vel, vi får se. Men det er et viktig tema det du tar opp, for det er ikke likestilling når det er gjennomgående slik at menn får bedre betalt for samme arbeid. På mange områder av samfunnet, ja. Da har vi to spørsmål til som står her og venter, og da er det dessverre ikke rom for flere spørsmål i dag. Vær så god. Hei, jeg heter Marte Næss Thomassen. Jeg er fylkesleder i AUF i Aust-Agder. Og jeg er feminist, og det er jeg stolt over. Men i dag så er det ikke alltid alle som er stolt over å si at de er feminister. Feminisme har blitt på en måte et begrep som folk tenker at
ja, det jenter som har la håret og armene vokse, som ikke dusjer, og så videre og så videre. Ja. Og det synes jeg veldig dumt, fordi jeg synes feminismen en utrolig viktig bevegelse. Og da lurer jeg på, hva tror du vi kan gjøre, hva tror du jeg kan gjøre, og alle andre som stolte av å si at jeg feminister, for å få alle andre engasjert, for å få, dette, for folk til å innse at dette en utrolig viktig sak. Fordi det jo ikke likestilling i Norge enda, som forrige sa før meg. Gutter får mer lønn enn kvinner, men kampsaken blir, det mange som tenker litt sånn tullete. Hva tenker du vi kan gjøre med holdningene til folk i Norge? Ja, så det med de holdningene, det lurer jeg veldig på når det gjelder dere som unge. Fordi det har skjedd noe i de siste cirka 15 år. Så en del av de årene har jeg bodd i utlandet og bodd i Frankrike. Først bodde jeg i Genève og de så i Frankrike. Og jeg var jo hjemme flere ganger i år og jeg var her hele sommeren. Og altså, det var ikke det at jeg mistet kontakt med Norge, men en av de tingene jeg la merke til, det var at diskusjonen om likestillingstemaene, den døde ut. Det var liksom over. Og så møtte jeg, husker jeg var i en, ja det var Skavlan faktisk. Da var det en kvinnelig bedriftsleder i privat sektor, som var sammen med meg i det der Skavlan-programmet. Og han stilte spørsmål om likestilling. Og hun sa at hennes mening var at nei, vi har likestilling. Det ingen problemer for unge kvinner i dag å gjøre akkurat det samme som menn. Og det altså ingen problemer som gjenstår, så det problemet har vi løst. Og da måtte jeg bare si at jeg ikke enig med henne. Men det var litt sjokkartet for meg at hun så selvfølgelig og så full av selvtillit hevdet at dette var ikke noe problem. Og så har vi jo sett at mange unge kvinner, de svarer, jo, men vi jo likestilte. Og du sa nå at vi ikke likestilte. Så derfor, du engasjert politisk, du opptatt av dette, og du sier du feminist. Enten du sier du feminist, eller du sier du politisk aktivist, og du for likestilling. Begrepene tror jeg ikke vi skal blande oss, altså være opptatt av her. Fordi det ikke alle som synes det naturlig å kalle seg feminist, selv om de står for akkurat det du gjør. Dette litt sånn begreper som kan brukes, og noen ganger blir misbrukt av noen. Men mener vi at det ikke likestilling, og vi vil kjempe for rettigheter, bedre rettigheter for kvinner, og fordi vi vil ha likestilling, ja, så skal vi gjøre det. Men vi må, som du gjorde, stå opp og si fra. Fordi at det alt for mange unge jenter i dag, og gutter. De sier, nei, men det ikke noe problem, hvorfor skal dere snakke om dette her? Og litt av det skjedde jo også for 2 år siden, da man fikk denne budsjettdebatten om pappapermisjon 14 eller 10 uker. Fordi den nye regjeringen ville stoppe ved 10 uker, og den avgående rødgrønne regjeringen hadde foreslått 14 uker. Som var et naturlig neste skritt i en utvikling av større likestilling når det gjelder ansvaret for det nye barnet. Der fikk vi et tilbakeslag i likestillingen på grunn av politiske prosesser. Man må diskutere realiteten i dette og ta det opp i politiske debatter og fora. Fordi at hvis man ikke snakker om det, så kan jo unge mennesker fortsatt tro at det likestilling, for de har ikke hørt hva som de reelle statistikkene, og hva som fortsatt ikke løst. Men så kan du si, hvorfor det sånn? Jeg tror at min generasjon, og den generasjonen etter min, vi kvinner den gangen, vi var ikke så preget av internasjonal markedsføring, TV, utseende, kroppsfiksering, hår, bryster. Jeg tok jo aldri tok vekk hår på mine legger og så videre. Altså, det har skjedd en utvikling.
Og dette gjelder, ikke sant? Dette gjelder ikke bare unge jenter som fanget inn i dette nettet av krav om utseende og kroppsfiksering. Det gjelder også unge menn. Noen, jeg så akkurat en som var på et treningssenter, så en samtale med han på TV. Nei, altså jo, han måtte liksom han måtte se enda bedre ut da, og trene enda mer, selv om det var slitsomt, og selv om han til og med fikk noen problemer. Men det er blitt en større fiksering på utseende. Og vi synes det var viktig hva vi sa og gjorde. Og at vi opptrådte på like linje med menn, uten at vi var så fiksert på hvordan vi så ut. Så her har det skjedd noe som jeg føler, men det er jo ikke lett for eldre mennesker å bevisstgjøre de yngre. De yngre må selv tenke gjennom om de vil ha så mye drivkrefter i retning av dette her, som jo skaper større kjønnsskiller i hvordan ting oppfattes. Så det er sikkert noen som kommer til å skrike og skråle over at jeg har sagt dette her nå. Men du ga meg en anledning. Hei, Gro. Mitt navn er Heidi Toft, og jeg setter stor pris over her og hører de kosseri i dag. I fjor så var jeg på en konferanse her som gjaldt EAT med Gunhild Stordalen. Og det er jo nå blitt et veldig stort arrangement, så de også har hatt i Stockholm. Og i grunnen så er mitt spørsmål til deg om du tror at EAT som prosjekt, så stort er det blitt, har noe positivt å si for det bærekraftige utviklingen globalt? Ja, dette er et initiativ. Og jeg har bare lest om det, sånn som mange andre sikkert har gjort. At det de setter på dagsorden, og de spørsmålene de da vil drøfte og påvirke, er viktige spørsmål i den samme linjen som det Legeforeningens president og jeg nå snakket om. Om hvor stor betydning denne epidemien av feilernæring og overvekt og manglende fysisk aktivitet, hva den betyr, og hvordan da selve også salget og distribusjonen av matvarer og mange av de tingene som henger sammen med dette her. Så det er et initiativ som er positivt, og som jeg er sikker på er med å gjøre og bringe ting i riktig retning. Men det er ikke et eneste initiativ. Vi vet om det her i Norge, og kanskje i Sverige, fordi vi kjenner Gunhild Stordalen. Vi kjenner Petter Stordalen, for det er ikke mulig å leve i Norge uten å vite det. Og det gjør jo at derfor engasjerer det oss, og vi har sett at de tar opp temaer og forbereder konferanser. Og dette er positivt, det vil jeg si. Men det er en av mange aktører der ute som prøver å pushe i riktig retning når det gjelder hvordan verden går bedre fremover enn der vi er i dag. Fine spørsmål og det hele. Fabelaktig. Tusen takk. Da har vi det siste musikalske innslaget med Ann-Bjørn Lien og Bjørn Olav. Vær så god, scenen er deres.